Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og i dag så er vi her med en Halloween-relatert video. Vi skal lage litt sånn Halloween-pynt i dag, for vi skal jo ha Halloween-fest, så da må vi jo ha litt pynt. Og vi har vært på Pinterest og funnet en hel haug med forslag til ting vi kan lage, og vi er ganske excited. Så vi skal sette i gang med første spøkelsespynten vår, og jeg vil si at denne passer veldig greit til for eksempel en barne-Halloween-fest, ja. Men også for voksne, for jeg har sett voksne menn som flyr rundt i butikken og sutter på kjærlighet på pinne, så da er det lov for voksne å gjøre det på fest. Det du trenger, det er selvfølgelig kjærlighet på pinne, hvite servietter, du trenger litt svart hyssing, en svart penn, og det er faktisk det. Da tar vi kjærligheten, og så putter vi den liksom i midten av servietten, som vi da har delt i fire, bare sånn at jeg søkt. Så tar Pia, og så knyter vi en hyssing rundt halsen på spøkelset vårt. Dobbelt knute, og så kan du klippe av resten. Så da har vi liksom den her, og så skal vi da... Må du fluffe ut sånn at spøkelset ditt blir litt sånn... Sånn. Så har vi en penn. Ta-ta, spøkelsekjærlighet. Det neste vi skal lage er gresskar og spøkelseshoder. Vi skal utnytte dorullene vi alle har hjemme, for det er noe vi trenger, så det har vi. Så da kan vi like å bruke det til pynt. Og det vi trenger til det er hvitt og oransjt silkepapir. Du trenger to doruller, svart hyssing, grønn sånn piperenser og en svart tusj. Vi har brettet silkepapir i to fordi at vi hadde ganske store ark. Så plasserer du doppapiret i midten, og så skal vi brette opp hjørnene. Og da bretter jeg også inn kantene sånn at de ikke stikker ut etterpå, så da kan jeg nemlig ha litt hjelp av Guro til å brette opp neste hjørne. Okay. Og så skal det da møtes på midten. Bretter inn kanten, møtes på midten, bretter inn kanten, møtes på midten. Og så samler vi det på toppen her, og tar en piperenser, og fester. Så tar vi en piperenser til, sånn at det syns ordentlig at det er grønt her. Så går du bare over, og så fikser du litt på det. Hvis du har lyst, så kan du selvfølgelig lime litt og sånne ting, men de skal jo ikke se perfekt ut, for det skal jo være et gresskar for salt. Så vi bare presser litt på det sånn. Neste vi skal lage er noe dere kan enten bruke som pynt og noe som gjestene kan få med seg på vei ut døra, eller dere kan åpne dem underveis på festen. Igjen noe som også passer veldig bra til en barne-Halloween-fest. Eller du kan lage mange og gi det ut hvis det kommer noen på døra di på sånn trick or treat. Så kan du lage mange og bare slenge en sånn opp i kurven eller veska eller hva det er de har med seg. Eller hva de kommer med. Og det er da små gresskar med godteri og små spøkelsespakker, er det vi skal kalle det. Det går mye i spøkelser og gresskar her, men... Så det du trenger er en svart og oransje silkepapir. Du trenger litt teip, eller om du bruker hyssing, men vi skal bruke washi tape. Så trenger du da litt sånn diverse smågodteri da, som du kan putte i disse pakkene. Og mer enn det er det faktisk ikke. Vi legger en liten pakke med godteri og litt krisp og kuler. Og så er det bare til å samle det sammen så ingenting lekker ut. Så lager vi en sånn tutt oppå her, som Pia da skal få lov til å teipe igjen. Proffteiping kan man det. Ja. Voilà!
bruker vi grønn teip, sånn at vi kan få stilken på gresskaret. Så her skal vi dekke hele den øverste delen med den grønne teipen. Ta-ta! Før vi avslutter så har vi lyst til å gi dere et lite tips, og det er rett og slett å tegne litt gresskaransikt på oransje plastkrus. Det beste er å ha elektriske telys, det hadde ikke vi, men vi hadde en sånn lyslenke, bare sånn for å vise dere. For all del, ikke bruk vanlig telys. Nei, nei. Det vil vi understreke. Ikke vanlig telys. Hvis det skal være telys, må det være elektriske. Eller du kan bruke lyslenke sånn som Guri skal vise dere. Så setter man det over det elektriske telyset eller lyslenka, og så får man en liten lanterne. Det var vår Halloween DIY Pinterest-inspirert video. Si det kjapt. Hvis dere har noen forslag til andre ting som bør lages til Halloween, som er veldig kjapp og enkle og billige å lage, legg igjen en kommentar. Hvis dere prøver å lage noe av det her, så vær så snill, send oss bilder av det. Vi er på Facebook, vi er på Instagram, Snapchat, Gobi. Dere får tak i hvor mange steder, for å si det sånn. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her, og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det!